Nok en turistgruppe gjør seg klar til safaritur. Om dere får på dere dressene, så henger det vesta på veggene. Og det er samme størrelse. Ja. De har det vært mange av i sommer, og nesten alle har vært nordmenn. Det er lekkert. Jeg er jo her fordi at vi hadde egentlig tenkt å dra på en øy nede i Hellas, men der ble det stengt, så da dro vi på en øy her oppe i nord i stedet for. Jeg må bare få lov å ønske alle sammen velkommen ombord. Den lille bedriften i Herøy kommune på Helgeland hadde ingen kunder i vår på grunn av koronasituasjonen. Nei, men da er vi klar. Så snudde alt i juni. Helt utrolig bra. Vi er veldig fornøyde over den trafikken vi har hatt. Kystkultur og gamle fiskevær er målet for dagens utflukt. Statistikk fra SSB viser at Nord-Norge og Sørlandet er de store ferievinnerne i sommer. Bedrifter som selger friluftsopplevelser har spesielt slått an, som aktivitetsparken Trollaktiv på Evje i Agder, hvor omsetningen i juli var tredoblet fra i fjor. Så vanlig har vi 2 turer hver dag i juli, men i år kan vi ha 3 eller 4 turer hver dag. Og det var mange folk, og det var veldig populært. Hos Seløy kystferie i Herøy var òg ordrebøkene fulle i juli. På det meste fikk de over 100 henvendelser per dag. Fra 8. juni til 8. august så hadde vi ca. 3000 passasjerer. Men nå avtar de norske turistene, og bestillinger knyttet til kurs og konferanser har falt dramatisk. 2 nye båter ble kjøpt inn like før koronautbruddet for å satse på vinterturisme og utenlandske gjester. Nå frykter de reiserestriksjoner skal gjøre millionsatsinger tung å bære. Vi er jo litt nervøse. Det er vi. Vi er jo veldig usikre på hvordan det blir nå fremover. Det er jo litt sånn uavklart. Håpet er at flere nordmenn skal gjøre som disse. Nå har vi hatt Helgelandskysten i år, så kan vi ta Lofoten, og så kan vi ta videre oppover. Så tenker jeg at vi har en par år foran oss før vi kommer tilbake til Kreta.